Hei alle sammen. Hei på YouTube og på Facebook. Hei alle sammen. I morgen så skal jeg og han Jonas spille et skummelt spill her på YouTube. Og du kan være med. Hvis du har det her spillet heter Phantasmophobia. Så hvis du vil være med, så kan du være med når vi er live. Vi skal gjøre det her live på YouTube. Oss to i lag. Han Jonas, han har du sikkert sett før på kanalen min. I morgen ettermiddag, eller kveld, så kommer jeg og Jonas til å streame live et spill som heter Phantasmophobia her på YouTube. Så hvis du vil være med, så vær sikker på at du har trykt på bjella her nede, og trykk på subscribe, så at du får med deg når vi er live. I morgen, det er en veldig kort video, men i morgen så er vi live her på YouTube, og spiller Phantasmophobia. Det blir bra. Vi kommer til å bli så dritredd. Ok, hvis du vil se oss skitredd, bli med i morgen. Bli med i morgen og se. Det blir bra. Ok, ha det.